Sindre, Oslo Spektrum. Her er vi. Her er vi. Endelig. Endelig er vi i Oslo Spektrum. Og for et lokal, Sindre. Se den scenen da. Den scenen der. Kamera, se den scenen. Den scenen der er sykt nice. Tenk der, har verdens største artister stått. Se miksepulten. Den har sikkert blitt styrt av Mango. Ja. Tenk der, verdens største artister har stått her. Sånn Helbillis, Vaselina, Bilopphuggers. Og Ylvis da. Ja, Senkveld hadde noen greier her. Ja, og Mariah Carey var her da. Ja, John Mayer. Og Elvis var her. Men, bare glem de. Altså, denne helgen, det handler om oss. Det handler om, Soulchildren-familien. Det handler om Soulchildren. Og i helgen skal vi rocke dette stedet her. Vi skal rocke, vi skal poppe, vi skal jamme. Vi skal gjøre alt. Det kommer til å bli så gøy. Ja, ja, det er jeg sikker på. Og vi gleder oss masse til å være sammen med deg i helgen. Dette har jeg gledet meg veldig lenge til å si. Hjertelig velkommen til årets Soulchildren Festival 2016! Sindre. God morgen, Håvard. Da står vi utenfor Nationaltheatret på vei til Oslo Spektrum. Det er grytidlig på morgenen. Ja, det er litt tidlig, men vi håper å få energien på plass etter hvert. Ja, vi har jo mye spennende på programmet i dag. Hva er det vi har? Vi har Get Up Service snart, og så er det vel utkonsert. Ja, men før det skal vi øve med Mask Choir-øvelse. Ja, og så etter der igjen. Da blir det utkonsert med 2000 sangere. Nå skal dere lære årets festivallåt. Men kan småripsa fra i fjor, dere modne rips, løpe opp på scenen nå? Så kan vi gi dere en god applaus. Så skal jeg fortelle dere hva dere skal gjøre. Dere skal stå på en lang rekke. Og så skal vi lære True Love-sangen nå. Og den skal jeg være helt ærlig med dere. Den skrev vi ferdig på tirsdag. Den er ganske ny. Jeg skriver den sammen Kine og Olav Sossheim, som er to veldig gode venner. Og så fikk vi den ut på radioen i går. Så den kan dere bare laste ned på iTunes og Spotify. Ja, da står vi utenfor Oslo Spektrum. Yes, og nå er det snart utekonsert. Klokka er nemlig 14.51, det vil si at det er 1 time og 9 minutter til konsert. Ja. Dårlig tid, altså. Det begynner å nærme seg konsert, og folk strømmer ut fra lokalet, og da er det på tide å høre hvordan de har det. Gleder du deg til konsert? Ja. Hva er det du gleder deg til? Å synge. Ja, veldig bra. Hva er det du gleder deg til? Jeg forstår ikke så mye jeg kommer fra Sverige. Ja, hva gleder ni til konserten i kveld? Giller ni å synge? Ja, jättebra. Giller ni å danse? Ja. Ja, jätteflinke där svenska. Är ni också från Sverige? Känner. Gleder dig till konsert? Ja. Vem är det ni gleder er till? Vad heter de? Sweet 16. Hallå folkens, hur går det? Bra. Hvor er dere fra? Kristiansund, var det det? Ja. Vi har det, og det her er det! Ok, er dere klare for konsert? Ja! Hva gleder dere til? Sweet 16. Alt. Sweet 16. Alt. Alt? Ja. Og hva med deg da? Alt. Hva med deg? Alt! For et engasjement! Kristiansund! Ja. Er de greie å holde styr på? Nei. Nei. Tuller de mye? Ja, jeg bruker å tulle litt da. Ja, hvordan har du gitt de så mye engasjement? Nei, det kommer helt naturlig, altså fra meg selvfølgelig.
Ja, ja. Det, da må vi nesten si creds til deg. Er alle sammen klare for konsert? Ja! Ja, nå prøver vi å komme oss gjennom hele mainen. Ja. Så, fordi det gøy. Da det bare å kjøre på. Ja, vi prøver. Come on everybody, party! What? S-O-U-L children's time, now it's a party! I'm Anthony Brown. This is Group Therapy. We are in Oslo doing a concert outside. Woo! Soul Children has taken to the streets of Oslo. We've got the palace back over there. We've got the city town hall. We've got the universities. And we have got hundreds and hundreds of kids talking about how much they love Jesus through their music. Check this out. Utekonserten på universitetsplassen over. Og for en konsert det var. For en konsert helt stappet fullt over hele området. Nå skal folk spise litt, antar jeg. Og så blir det Saturday Night Live i kveld. Ja, det blir det. Her er Sweet 16! Hey guys, I'm Chip Kendall, and it is such an honor for me to be here at Oslo Soul Children Festival and Soul Teens. All you guys are loving it. I just want to say to all of you guys that have come from really far away, this is a really great opportunity for you to make new friends. Have you met any new people? Have you introduced yourself to somebody that you've never even met before? Go and find the coolest people in the room and make sure you get to know who they are. It could be the start of a lifelong friendship. Hey, quick challenge for you. I wonder if you and your choir can perform in your high school. I challenge you to go and ask your head teacher, your principal, I don't know what you call them in this country, and find out if you can do a performance with your choir in your school. Maybe I'll be back next year. You can tell me all the positive stories of what God did through you. God bless. Siste dagen på Soul Children Festivalen er i gang. Det er søndag, og det er trist. Det er trist, jeg merker det. Jeg merker sånn, det har vært så bra, og så er det kjipt at det er slutt. Ja, det er, nå skal vi tilbake til hverdagen, og ja. Men det blir bra, det også, det blir det. Men vi må ikke glemme at vi har en dag til. Og vi har masse å glede oss til i dag. I dag har vi Soul Church. Så har vi Mass Choir øvelse. Og så har vi den store Mass Choir konserten. Say he loves you. I'm a dance dancer, come and stay there.
Da begynner vi å nærme oss konsert. Ja, og vi må sjekke stemningen til folk, om de er gira eller ikke. Ha, jenter, hvordan går det? Det går bra. Har det vært en bra festival? Ja. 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 Hva har vært så bra? Da vi sang og sånt. Og synge om Jesus og Gud. Det var gøy å synge om alt og være sammen. Være sammen, det var bra. Er det noen, har dere vært her før, noen av dere? Ja. Ja. Har dere... Første gang? Hvordan har det vært? Veldig gøy. Jeg visste ikke at det skulle være så gøy. Ja, det var... Med en gang jeg kom hit, så trodde jeg jeg kommer til å sovne eller noe sånt, men så greide jeg meg. Hørte du det, Vår? Nei. Hun trodde hun skulle begynne å sovne, men det er ikke mulig å sovne her. Nei, det er ikke mulig å sovne. Men da ses vi nok til neste festival når den kommer. Har det vært en bra festival? Ja! Har det vært en bra festival? Ja! Da er det snart konsert, Håvard. Vi nærmer oss konsert, og det er Masquire som står for tur. Og da må vi nesten bare få en hilsen fra alle, og si takk for i år. Ja, kan ikke du lede oss til det? Ja, ok. 1, 2, 3! Hey everybody, I'm Anthony Brown from Anthony Brown in Group Therapy, and I'm right here at the festival in Oslo having an amazing time. Me and my team Group Therapy flew all the way from Washington DC to London, from London to Oslo, and we are so happy to be here. This weekend we're working with some amazing kids, the Soul Children and the Soul Teens right here from Oslo and all over Norway. And it's been such an amazing experience. They're learning some music from our latest project, Everyday Jesus. We learned the song Bless the Lord and Worth, and we've been singing it all weekend. We're gonna make sure people know how much God thinks they're worth. I was so fortunate to bring some of my friends from Group Therapy along with me. I wish you guys could see them. It's my friend Shirley, who's a soprano, Asia, who's an alto, and Martellus, who's a tenor. And they're all members of Group Therapy. I wish y'all could see them, but they're like busy somewhere, I guess. I don't know. Again, I'm Anthony Brown. It's been so nice sharing a little bit of time with you. Now I have to go get ready, hit the stage. I'll see you in the audience tonight. Det en stor glede for meg å få lov til å ønske dere velkommen til storslått konsert her i Oslo Spektrum med ingen ringere enn Soul Children Masquire! Vi vil danse, vi vil synge, nå skal hele julen ringe. Vi er her for han som ga oss livet. Vi vil danse, vi vil feste. Nations have got to know, that's why we got to roll. Praise Wally, praise Wally, somebody get that praise started. Praise Wally, praise Wally, somebody get that praise started. Give Jesus some praise up in here. Plukka ned ei stjerne, valgt meg ei jeg kunne få. Lett på himmelen og fjerna ei som ingen andre så. Stjerna skulle jeg lagt forsiktig ned i lommas åndens skatt. Og la det være rett og viktig, skulle jeg ta på